I ei eske med litografverktøy som ble gitt i gave til Norsk Grafisk Museum, fant jeg en harelabb mellom rissenåler og annet verktøy. Det fikk meg først til å tenke på harelabben som amulett eller lykkebringer. Så tenkte jeg på uttrykket «å gå over noen ting med harelabb», som i dagens språkbruk ser ut til å brukes som hastverksarbeid og lettvinte løsninger. Men ingenting av det forklarte hva harelabben gjorde i litografverktøyet. Men da jeg spurte en med bakgrunn i litograffaget, fikk jeg en forklaring. Litografer brukte harelabben til å børste vekk støv og rusk når de jobbet med retusjering av litografisk film. Pelsen på harelabben var så mjuk og fin at den børsta vekk selv de minste støvkornene uten å ødelegge filmen. Det betyr at når litografen gikk over noen ting med harelabb, så var han både skånsom og grundig. Og det passer også bedre med Ivar Aasen sin definisjon på uttrykket. Å ta en ting meget lint og løselig. Med andre ord, å gjøre noe mjukt og forsiktig. Harelabber ble tidligere ofte brukt til å tørke støv med, og gullsmeder kunne bruke dem til å børste vekk filspon fra arbeidet. At harelabben også kan ses på som en lykkebringer, var sikkert heller ingen ulempe i finarbeidet til litografer og gullsmeder.